Fiskeriindustrien det har vært viktig for Norge i umenneskelig mange år. Og fisk er jo fremdeles, som vi har hørt i dag, en av våre største eksportartikler. Fiske har vært med på å bygge opp landet vårt, og det er mange viktige fiskeområder i Norge, spesielt langs kysten, logisk nok. Og en av disse her er Lofoten og Vesterålen. Så nå, når en av våre andre store industrier, oljeindustrien, ønsker inntog også i Lofoten og Vesterålen, så skaper det en ganske så lystig debatt, kan man si. For Lofoten og Vesterålen det er gyteområder for mange viktige fiskearter. Og disse fargede feltene dere ser her, det representerer gyteområdene, mens de grønne boksene de representerer oljeutvinningsområder som de har tenkt å åpne. Som dere ser, så overlapper de. Det er jo uheldig. Og man skjønner veldig lett at åpning av så sårbare områder krever en veldig god risikovurdering, en skreddersydd risikovurdering. Og da trenger vi kunnskap. Vi vet en del om oljeforurensning. Vi vet at i tidlig livsstadier av fisk er ekstra sårbar for oljeforurensning, altså egg og larver. Vi vet at det er komplekst sykdomsbilde, for oljen er jo kompleks. Vi ser ulike deformiteter, men vi ser at hjertet er en av de store organene som blir angrepet av olje, både på funksjon og utvikling. Vi har valgt å se på en art som er litt mer relevant for Lofoten og Vesterålen, og det er da hyse. Og hyse tok oss litt på senga, for vi har jo sett på torsk tidligere, men det er noen forskjeller mellom torsk og hyse. Dette her klistrete eggeskallet som hyse har. Det tiltrekker seg oljedråper som fører til at hysen har en økt eksponering og en forlenget eksponering når det overføres til rent vann. Og vi har til og med sett at hyseegg er 10 ganger mer sårbar for oljeforurensning enn det torskeegg er. Og det er ganske viktig å ta med seg og gir ganske store konsekvenser. Nederst her så har vi en larve som er eksponert for olje under eggstadiet. Og dere ser selv at han ser jo ikke helt god ut og har ulike deformiteter. Vi ser for eksempel disse typiske kraniedeformitetene. Vi har akkumulering av væske rundt plommesekken. Vi ser han har redusert evnen til å ta til seg næring fra plommesekken. Og vi har disse hjertedeformitetene, både morfologiske, altså utviklingsmessige, og funksjonelle hjertedeformiteter. Men det er ikke det verste. Det verste er at 24 timer er faktisk nok til å forårsake alvorlige funksjonelle hjertedeformiteter. Så vi hadde en del egg som ble eksponert 24 timer på tidlig eggstadie. Disse ble så overført til rent vann. Her fikk de ligge og være i 15 dager til de var 3 dager gamle larver. Og så tok vi videre av dem. I 20% av alle høydoselarvene har alvorlige funksjonelle hjertedeformiteter. Og nå kommer en larve her nå, øyeblikk. Der har vi den. Og da har du 2 hjertekammer hos fisk. Og du hører se det ene, det kontraherer som det skal. Mens det andre det står helt i ro. Det er et sånn stille ventrikkel og en alvorlig funksjonell feil. Dette er til 24 timer. Vi er 15 dager etter eksponering. Tror du den her overlever en stund? Kanskje en liten stund, men ikke lenge nok til å i hvert fall reprodusere seg selv. Nå er han vil ikke bli ferdig. Ja, der var han jo. Så det som jeg ønsker å gjøre er jo da å se på genregulering og knytte det til disse ulike deformitetene, både funksjonelle og morfologiske, som vi ser i oljeeksponert hyse. Og det vi ønsker å skjønne er hva er de bakenforliggende mekanismene til disse her ulike deformitetene. Så da ser vi på alle mulige gener som er slått på og slått av i eksponert mot ikke-eksponert hyse for å forstå mer om disse her bakenforliggende mekanismene. Så for eksempel så har vi sett på de bakenforliggende mekanismene til disse hjertedeformitetene vi ser hos oljeeksponert hyse. Og vi ønsker å skjønne hva er grunnen til det. Og som super-duper, hyper-enkelt forklart, så ser vi det at hvis man slår på et gen på feil tidspunkt i hjerteutviklingen, så fører det faktisk til at vi får deformiteter, sånn som vi ser her til høyre for dere, med den lille underutviklede ventrikkelen inne i hjertekammeret. Men hvorfor er det så viktig å forstå disse her bakenforliggende mekanismene? Olje påvirker ulike prosesser i kroppen, som fører til kaskader og hendelser, som til slutt fører til konsekvensen for organismen, for eksempel redusert overlevelse. Det vi ønsker å lage er en verktøykasse av tidlige biomarkører som kan fortelle oss noe om denne her organismen på et tidlig stadie, og vi kan lettere forutse konsekvensen for den organismen over tid, eller populasjonen over tid, som vi må bruke da i risikovurderingen, for eksempel.
Og med det sier jeg tusen takk for meg selv med Thomas Fumanek som på bildet. Takk.